Det hatefulle er fordommende. Det hatefulle er forenklende. Det hatefulle er generaliserende. Det hatefulle er fornuftsstridig og basert på følelser uten empati. Det antisemittistiske, det islamofobiske, som omfatter både dem som anser alle muslimer som suspekte, og dem som aldri anser noen muslimer som suspekte, er hatefullt, fordommende. Det hatefulle er imidlertid like utbredt blant dem som påberoper seg å være antirasister, og som nekter å innse at eget hat ikke er bedre enn andres hat.